Da går vi til de neste to sakene. Det sak 74, forvaltningsrevisjonen Telenor Arena. Og så har vi også neste sak på grunn av den behandling som skjedde i kontrolltoget. Slik at i dag så det faktisk anbefalinger fra kontrolltoget som består av det ble vel fire eller fem punkter som vi skal forholde oss til. Altså den siste saken. Den første saken, det var jo en, det jeg kaller en ren rapport, hvor vi ble invitert til å ta hele Telenor Arena-saken til orientering, og rådmanns angitte tiltak for å følge opp anbefalingen også til orientering. I det møtet så skjedde det ting, som jeg sikker på at Carl Eivind Schjøtt-Pedersen, som er til stede her i dag, leder av kontrollutvalget, har bedt om ordet for å orientere litt om innledningsvis. Men vi forholder oss altså til begge sakene under ett, men det først og fremst innledningen fra den siste.